Nu har vi løyte på Illuminati 636. Du finner 636 i alle møvelige. Walt Disney 666. Du sier det her. Og det er vi Illuminati hatt eie av Gjerøysene. Hvis du tar jo satanister. Her er Lady Gaga. Det gjør alltid at her de innelukka åt eie til eie av Lucifer. Og så gjør det så at det tror jeg fingrar fer ut på andamatan. Så hatt 8-6, og et annet 6, og 3-6. Hatt 6-6-6. Hette Buss Aldrin, som var aldrin oppi mannen. Han har tweetat til at manalendingen var en hoax. Det har slett ikke vært på mannen. Du kan slett ikke være på mannen. Og så her har vi at her er alt mulig ljøtt som slett ikke tum hitje etter at det er en ljøtver. At en ljøtver kringvarpi er ui. Her har vi så bomerket, ta reia bomerket av kringvarpen hon. Og hver ande man bygger vi her, ja, men det er truth in plain sight, til eise. Tog at vi dreies ned, og spekla doi, og så har vi 6-6-6. Det sier du vel. Det er eise. Sier du? Her. 3-6 som kommer sammen i en ring her. Jeg tror 8-6 her, som gonger opp i en ring. Hette her er en felaks mio. Her er 8-6 som gonger inn her, og et annet 6 som gonger inn her, og her er et annet 6 som gonger inn her. 6-6-6. Bomerket kja kringvarp i fyrja, kinsvidlingar stående satans i fyrjon, er 636. Det kan fortelle at det kun bort opp i tykkara reivrend og anus her sur i kringvarpen. Tykkara helvetes pakk. Kringvarp fyrja lik vi 636. Satan øyde kun, han pumpade kun atan fra tykkara fænar. Her har vi det bomerket tja Dejeviko, til eia tja Lady Gaga og Satan. Her har vi det bomerket tja kringvarp fyrja til 636. Kringvarp fyrja 636 til reia eia tja Lucifer. Jeg har sagt ikke om det i 6 år at de tjener fænanen, og nå ganger det bare sjønfyrsøgn. Dæver og vika og kringvarp fyrja er jo Illuminati djevlar. Satanistar in disguise. Kanskje de fleste vet ikke av det som arbeider så, men det gjør det ikke avskyldig. De tjener ødelsåmål fænanen. Gjør så vel. Ta i sørst du den ande som ræver og gjør noen tingje. Den ande som øyda. Han arbeider i jøgnda ealernir, om allir ealer vita til eller oi, eller ealar, skal det øyda da. Lothavarar. Om de vita til eller oi, er anden ui en tingje av Satan, det iverordna under hansara vonjabrøye, så sudja vit som hava eier te. Ta sast og öllum brøktun, og ta følest. Og ta sast enda og i tam skjønlige tingunum, bomersunum. Ta gjer. Jeg sudja ta evalmyndelig vel. Onkur gjørd meg varst vi at her for en 4 åren siden, hef du se. Og ja, jeg hukte at jeg sa at, men ikke for nå er jeg klar til at nevna det. Sia det. Men jo, jeg sier at her er 666 og her eie her, ja, det er 8 eie, rett eie, ja, jeg ikke hoksa større hvis man er det.
Men hatt det 636 og det fløyder etter ui. Og det som jeg sier til det at kanskje Lorsland og de som være av, ikke akkurat vita av det, men det som men hatt det og Satans hånden, Satan bruker det til at dolka følger mer enn nek anna. Så vil hans stempel sett av så eller så. Og det skal ingen komme sige mer at ikke helten av bøyranen i havn, og helten av de rike mannen og i fergen begge frumurere og sommer Illuminati. Kjem du nå høgt opp i etter, hver for du ganger et sti hagre opp, så skal du gjøre en seremoni. Og det okkultar seremonier, det blir bare mer og mer okkultar. Det alt vi deg å gjøre, det vi svørja å gjøre, og ditten og datten. Billy Graham var jo sånn lorsen her. Billy Pavasløyker Graham, når han deier. Hver han ferden, det mer et løndarmal. Ja, jeg vet ikke. Så akkurat som jeg vil klakke hvis jeg så han i himmelen. Kanskje være han her, jeg vet ikke, men hvordan sommer kunne bli tølter du at her, ta ganger forbi mitt forstand, men han er så i alle fall vært brukter av frumøreren og av elitene til et avvist, til at så tar hava krautjen ut om en evangelisk kristen og øsne. Så jeg lovdommen at halda seg her, jeg sier crusades, lovdommen at her, fyrla søttene så vid vevja okkara spinneveven ut i høyla, og så fyrla søttene så hala vi det. Og så hala vi teppi undan dem. Og så hala vi alt til rom, under pavan, og så, ja. Så for at det ikke er sånn egna ved, men så har vi fetter ut om nøysene. Hatte det. Tog sendte der en mann som Billy Graham ut. En 33, han var frimurare av 33 grad. Ta tilby man Lucifer. Hvis ikke, ja. Så det som jeg sier der til at ta i og ting Satans valde så sasta. Det sast. Om de vet at det løy, de er ikke ansvar det. De halter seg gjøre godt. De halter seg gjøre godt. De halter seg være gau, standa så fitt, finne kåpa. Ja, gjør seg så fittan. Det alt klonar. Det alt sammalt klonarskaper. For jeg tøla og for jeg dara og bedrea. Vittløya, førja folk. Hva det er? Det hva det er? Og kringvarpet fullt og i falskje som øyne for var omvendt og frelst, som hever vendt Jesus og bætje og fullkomlig spottar vid turbokraft. Vid turbokraft. Jan Lamhauge og han sjølver. Høyne oppi skårene, ikke skåre inne, men skårene, oppi skårene. Han har vært en omvendt baptist, han har vært på talerstålen, forteller dem her. Han har haft året oppi talerstålen og i baptistasalen, omvendt med over han. Nu han en satanist under Satans 666 Illuminati eia og tenner Satan vid turbokraft av fløydande fer i helvete. Sigrun Brent var en omvendt kona som ung kona, hun gikk i Møgneshuset og var en tryggvande kona. Jeg så henne av Flåvatlen i 2013 vi har pentagram stjøtten av rikenen. Og 5 armer stjøtten vi ringer rundt om. Disse falskene, jeg tror ikke det er vidt av det, men det jo fengt av Satan. Jeg kan ikke si at det alle satanister, men det det så eller så. Det vet ikke av det tjener Satan, men det tjener Satan.
Tog til under hans anda. Satan og i kringvarp. Folk som øynafri har vært frelst og omvendt, som vender Jesus i bætje, og vita, men køyre han fra seg, og ikke vil ha igjen å gjøre. Som fra løyer, så blev de meira Guds forlaten enn et menneske som omgående har vært norsk av gode. De meira større myrskursens bøten, større satans borst enn neka menneske gjør slik. Og de færre, om de gjør seg grøtt for det eller ikke, det skal jeg ikke si, men det bygges opp ut av en tanke og en dreimer om hvordan de kunne gjøre for tre og i Guds rydde. Og ångande nå størst, ångande nå negv. Finner kåper og sånn sunnkje vi har sånn borsten har sånn klaunen MC Restorff. Bare klauner og borst. Hei hotell i havn, og lærte alle babsene i havn å drekka. Der høtt og bar, og skonkt og sunk yes pappa hver jeg løtt, og så gikk alt skonkt i alt fullt. Og Jesu navnet. Sang sammen i hånden, men så er han også en sangar i ødlund, den aller ljautast og blasfemisk og satanisk og sangbalken i fyrjon, som spittler alt fyrja land. Hva det er pottfinner pottlet, hva det er 200 eller et eller annet såret, det er alt satanisk. Fullkomligane. Og så synger det kristligt, en løtt, yeah. Men så er det totalt ut satans valg til lykkevel. Og vil slett ikke vente om. Og spille fitt. Klovnaskaper. 606 Illuminati. Satans eie. Lucifer. Han pumpar dykk nattanfra. Han er ikke med. Halt dykk vekk fra kringvarpen. Måtte føre heisen. I forbannet av Jesu navn. Enn fer. Amen. MC Restorffs Bridgeroi. MC Restorffs Bridgeroi.